Det var friske toner fra Jostein Kirkenes. Han og misjonsbefalingen blir med oss på Hallingskarvet nå i påsken. Så vi har fortsatt noen rom ledig. Ring opp til Sten, vi skal snakke med han senere. I profeten Hosea så står det at «Så dere en sæd som rettferdigheten krever. Få dere en høst etter kjærlighetens bud. Bryt dere nytt land, for nå er tiden til å søke Herren til han kommer og la rettferdighet regne ned over dere. Så dere en sæd efter rettferdighet, som rettferdigheten krever». Hva krever rettferdigheten? Jo, den krever at du og jeg skal da vandre i tro, og ikke i da beskuelse. Så når vi blir frelst, altså blir rettferdiggjort i Jesus Kristus, så er det helt naturlig at vi ønsker å så. Da ønsker vi å så ut evangeliet om Jesus, vi ønsker å så ut Guds ord, som er den uforgjengelige sæden, som vi også ble frelst gjennom. Det var jo fordi at vi tok imot da budskapet om rettferdighet. Og da er det jo et krav, egentlig fra Guds side, altså at utifra at vi er rettferdiggjort, så ønsker jo vi å nå andre mennesker med evangeliet. Så det er derfor det at vi får så dere en ser etter rettferdighetens, som rettferdighetens krever. Og hva krever rettferdigheten? Jo, det står at den rettferdige ved tro skal leve. Det som skjer når vi setter oss i en trossituasjon, så frigjør vi endorfiner i hjernen, i sinnet vårt. Fordi at når vi tror at vi kan, ja, men da kan vi. Men når vi tror at vi ikke kan, så kan vi ikke. Og det er jo en forutsetning for oss, dette, som Hebreerbrevet 11:6 sier. Fordi at uten tro er det umulig å behage Gud. For den som trer fram for Gud, må tro at han er til, og at han lønner den som søker ham. Hører du det? Altså, så troen, den forløser Guds da velsignelse, ved at når vi søker ham i hans rettferdighet, ja vel, så vil han lønne oss. Så det er forskjellen på den ugudelige og den gudfryktige. Det er forskjell på den som søker Gud og den som ikke søker ham. Så hvordan søker jeg Gud? Jo, jeg søker Gud gjennom hans ord daglig. Det andre jeg gjør, det er jeg søker Gud gjennom bønn daglig, og det tredje, det er det at jeg prøver å søke Gud da daglig gjennom da å så ut et såkorn om evangeliet og bringe det ut til forskjellige folk. Og da står det det at få dere en høst etter kjærlighetens bud. Og det er jo denne agape-kjærligheten, for å si det sånn. Få dere en høst etter kjærlighetens bud. Uten kjærlighet så er alt forgjeves. Det sier 1. Korinter 13. kapittel. Men det er klart, det som driver oss, det er jo at vi har møtt Guds kjærlighet og godhet. Tenk at han frelste meg. Jeg tenker på det. Tenk at han frelste en synder som meg. Tenk at han har bevart meg nå i hele 50 år. Det er 50 år i år. Han har bevart meg alle disse 50 årene fra jeg ble født på ny den 23. september i 1972. Da ble jeg født på ny. Han har bevart meg gjennom alle disse årene. Selv om jeg har vært troløs, så har han vært trofast. Hvorfor det? Jo, på grunn av denne kjærligheten, denne agape-kjærligheten, som kan ikke noe annet enn å elske, og den kan ikke noe annet enn å tilgi. Og når vi da får oss en høst etter kjærlighetens bud, så er det jo også det at vi kan ikke ha noe mot noen. Vi kan ikke bry oss om folk forkaster oss,
eller om vi blir avvist av mennesker, det spiller egentlig ingen rolle, fordi vi døde med Jesus ved dåpen til døden. Og så vi oppreist for å leve det nye Kristuslivet. Og da blir det alltid en høst utifra det. Så vi får oss en høst da etter kjærlighetens bud. Og så står det det her, at bryt dere nytt land, for nå tiden, tiden til å søke Herren, til han kommer og la rettferdighet regne over dere. Halleluja. Det et regn som kommer fordi at vi bryter nytt land. Derfor sier Jesus hele tiden, se, jeg gjør noe nytt. Skal dere ikke da oppleve det? Og fornyelse kan vi oppleve helt til den dagen da vi går i grava, helt til vi møter Jesus igjen, så kan vi oppleve da at vi kan bryte nytt land, og oppleve da at rettferdigheten lar det regne over oss av da velsignelser. Fordi at rettferdigheten, den jo gratis, det koster oss absolutt ingenting, bortsett fra at vi tar imot denne gaven, frelsens gave, som Gud tilveibrakte gjennom Jesus Kristus på Golgata kors, gjennom sin død og gjennom sin oppstandelse. Så ved troen på ham, så har vi blitt rettferdiggjort fra Gud. Ikke bare at han har tatt bort vår syndeskyld, at han har renset oss med sitt dyrebare blod, men han ser på oss som om vi aldri har syndet. Halleluja! Og så kommer da, fordi at vi bryter oss nytt land hele tiden, og sår ikke blant torner, står det. Kanskje det det du har på en måte gjort, at du har sådd iblant torner, eller sådd i asfalten. Nei, du må så da i god jord. Og det derfor det at vi ikke skal gi det hellige til hundene, ikke sant? Og at vi skal være vare egentlig med den som vi skal vitne for. Så kommer Guds salvelse. For det nå tiden til å søke Herren. Tid skal du søke Herren. I morgen? I framtiden? Nei, du skal gjøre det i dag. I dag nådens dag. I dag Gud å finne. Tid skal du bli frelst? Du skal bli frelst nå. Tid skal du i? Jo, du skal i nå. Tid skal du be? Jo, du skal be nå. Tid skal du vitne? Jo, du skal vitne nå. Fordi at tro er nå. T-R-O, det nå. Og gjennom det så opplever du da denne strømmen av da velsignelse og nåde som kommer over deg. Og det derfor vi opptatt nettopp av det, og preke evangeliet, oppmuntre, formane, trøste, og ikke minst også da be for deg. Halleluja. Det så viktig at vi står i denne evangelisk tjeneste. Så Gud velsigne deg, for det at så dere ser etter rettferdighetens, som rettferdigheten krever. Få dere en høst etter kjærlighetens bud, bryt dere nytt land, for nå tiden til å søke Herren til han kommer, og lar rettferdighet regne over dere. Amen. Gud velsigne deg. Da skal vi få litt musikk her, før vi får inn gjester her. Ja, vi så glad i alle våre partnere og seere, som står på og støtter oss hele tiden. Og neste onsdag så har vi da partner og seertreff på Hamar. Så velkommen skal du være ditt. Ja, da tror jeg at vi har med oss Hallingskarve. Der har vi Sten, ja. Hei, hei, Sten. Hei, hei, Jan. Jeg også, jeg må si det at hjertet mitt brenner for støttepartnerne.
Jeg synes det så fint å se. Ja. Og du møter jo en god del som kommer opp av Hallingskarven, selvfølgelig. Ja, de fleste av dem som her oppe, det når de kommer. Ja, jeg må hilse, for vi jo I familie. Vi I visjonsfamilien, sier de. Ja. Det veldig godt å høre. Ja. Ja, nå det jo påske, og da begynner vi påsken da med selvfølgelig fredagen før da Palmesøndag, og vi får med oss da fra Australia. Så kommer da Matt King som kommer og blir med oss da. Og han jo sterk når det gjelder å be for syke og helbredelser og sånn. Så det jo sterkt. Og så har vi da også Annelise Thomsen blir med oss fra Danmark. Vår kjære forbeder derfra. Og så da på når vi beveger oss inn I påskeuka, så har vi jo da med oss da misjonsbefalingen, vet du, Jostein, Kirkenes og Co, som da også blir med oss. Og da det full fart. Men også der nå, det noe rom ledig? Ja, det noen få ledige rom, og så har jeg vært borte hos han Ragnar Berg, naboen, vet du. Ja, ja. Eller jeg skal bort han I morgen. Ja. Jeg skal bort han I morgen. Da får jeg hilse fra deg. Ja, ja. Og høre om du kan komme I hytta hans der borte. Så TV-folka kan ligge der. Ja. Så da det, og folk jo selvfølgelig velkommen med bobilen sin opp der og sånn. Og nå har det jo vært kaldt I hvert fall ned på her på, I Drammens distriktet. 6 kuldegrader var I dag tidlig, det var I går også. Og sånn det på fjellet, det noe snø igjen, eller det noe skiføre? Ja, da, det jo skiløypen og slalombakkene, de jo oppe og går, og det veldig fint. Men ja. Det tiner litt rundt huset her oppe. Ja, ja, så da folk som ikke går på ski, de kan ja, gå turer veldig, på beina. Veldig fint å gå på bena nå. Ja. Og det en 10-15 kuldegrader om natta, men så en 10-15 varmegrader om dagen. Ja, så det store svingninger. Og da kan vi vel si det sånn også at du kan sitte da på verandaen. Ikke sant? Og sole deg. Så jeg har litt gøy med det, vet du, for Annelise Bekke Lien, hun lagde jo denne sangen. Og da hadde vi et vers som sa, du bleik som et lik, kom på Hallingskarve, så får du farve. Ikke sant? Ja. Så det alltid sånn at det godt å få litt farve, så du kan komme hjem etter påske, og så du da skikkelig brun. Og sola tar jo veldig bra oppi der. Jeg satt på terrassen og spiste her for noen dager siden, og da var det 17 varmegrader I sola. Ja. Så det var nydelig. Ja, så bra. Men da det jo bare å ringe inn til Sten, til Hallingskarve, telefonnummeret finner du. Og så håper vi at vi ser deg da til fest og glede og påskefeiring, vet du. Og da heiser vi flagget selvfølgelig da og synger Påskemorgen slukker sorgen til evig tid. Og så videre. Ja, men vi gleder oss. Vi fryder oss over å kunne feire påske på Hallingskarve. Så da det bare å ringe opp dit og bestille tid. Så vi setter I gang fredag før Palmesøndag og kjører helt da til annen påskedag. Flott sted. Så alle hjertelig velkommen, så bare ring. Ja, det skal vi gjøre. Ok, hils folket der oppe. Så snakkes vi. Ha det godt. Ha det godt. Ja, det var Sten Klevås Olsen det, som jeg sa at du, Sten, du kan ikke pensjonere deg. Du jo bare 70 år. Det går ikke an å være pensjonist. Nå må du opp av fjellet, og så må du ta deg av den fjellstua, som vi kaller det, Hallingskarve fjellstue, og så ta det av det. Og det, han trives så godt der oppe og fryder seg over alle gjester som kommer og det hele.
Da skal vi få litt musikk vi nå, og så skal vi etter hvert gå inn også på callsenteret. Fordi jeg hører denne bjella, eller bjello som de sier der borte på Jæren, ringe. Så da ringer du inn, og så ser vi det at vi når målet i kveld, det 1000 enheter av 1900. Det klarer vi. Du ber sammen med oss. Kjære himmelske far, vi bare takker deg, Herre, for det at Visjon Norge god jord å så i, og vi bare priser deg for det at det bringer 30-fold, 60-fold og 100-fold. Så vi bare priser deg for det. Og du bare velsigner en glad giver også i kveld. Vi priser deg for det. At du multipliserer i Jesu Kristi navn. Amen. Ja, da vi tilbake her. Kjempebra hvordan Visjon Norge-familien står på her i dag. Nå trenger vi bare, hva jeg fant ut, 115 enheter til. Så er vi mor, dere. Halleluja, takk og lov for det at det er respons her. Og det klart, vi har vært på lufta da i 19 år med TV-Visjon Norge. Men vi har jo skrevet mediehistorie før. Vi var de første i Europa som startet med satellitt-TV tilbake i 1984. Sammen med da pastor Hans Bratterud i OFK kom, altså Oslo Fullevangeliske Kirke, så startet vi da noe som vi kalte for European Broadcasting Network. Og vi gikk på lufta på den franske Intelsat 1. september 1984. Jeg husker vi var nede i Schweiz, i Luzern, på en TV-messe der. Og da så vi det første programmet da, som gikk på lufta fra Paris. Og det var jo da dette med muligheter. Vi hadde jo NRK, det var det eneste kanalen som var her. Og alt annet fri kringkasting var jo blokkert. Og vi kom jo da borti en katolikk som jobbet da i Televerket den gangen, som da Brian hette han. Brian Gunnarsen tror jeg han hette. Og han kom til oss og sa at hei, jeg har funnet en mulighet hvor dere kan gå da på lufta. Men det var jo forbudt da å sende programmene ut fra Norge, så vi måtte jo da dra ned til Paris med da kassetter og det hele. Dette var til da en 3-års tid, hvor vi da var på lufta 3 timer hver kveld. Og så fikk vi da en avtale med fransk Intelsat om å gå på en 24-timers transponder, og da den skulle skytes opp på fransk Guyana med president Mitterrand. Vår medarbeider Harald Hereid var invitert bortover, og han reiste, og da denne satellitten ble skutt opp, så var det en eksplosjon. Så snipp, snapp, snute, så var det eventyr ute, og så ble det da lokal TV for oss resten. Og da var det sånn at jeg overtok da noe som heter Radio TV 7. Det hadde vært New Life Mission som hadde det, men de hadde da solgt dette til da Oslo Kristne Senter. Og midt på sommeren så hørte jeg at de skulle selge dette, både radio og TV. Så jeg kontaktet da Oslo Kristne Senter og sa at hør her, jeg kjøper det. Ja, da spurte de, har du penger av han, Vold? Nei, sier jeg har ikke noen penger, men jeg kjøper i tro, og jeg betaler 25 000 i uka. Og det var eneste tilbudet de fikk på dette her, for denne konsesjonen skulle gå ut om et års tid. Da satte vi i gang da, 1. juli faktisk, vi var på sommerferie, og da var det en da pioner, mann som ringte meg, som da ledet Evangeliesenterets TV. Han ringte meg, jeg var på ferie på Lydostranda, og den gjesten har jeg her med meg i kveld. Det var John Andersen. Velkommen skal du være, John. Jo, takk skal du ha. Ja, du var jo også med og pionerte New Life Mission og radio
tilbake i 1982. Ja, vi var med. Ja. Ja, ja. Jo da, det var i 82 det som vi startet opp med radio. Ja, for da var monopolet brutt i 1982. Ja, ja, ja. Ja da. Og jeg ringte til Hans Braterud, vet du, og spurte om vi kunne få time på radioen hans. Ja. Og jo, det var helt greit det. Vi betalte vel 500 kroner halvtime, tror jeg, den gangen. Ja, ja. Og så startet vi med noe som vi kalte for gospel-halvtimen. Mm. Og jeg husker jo veldig godt den første tida, vet du, fordi at vi hadde jo vår misjonsleder, Henrik Ransberg, den gangen. Ja. Og han var jo vant til å stå og preke, vet du. Ja. Og i studio så skulle man jo sitte. Det var ganske lavt under taket der også. Mm. For meg så var det for lavt. Ja. Lite sånn kjellerlokale kott i bånd på tempelet der, ja. Og Henrik han stod der, vet du, og skulle preke. Og, nei, det ble ikke noe greie på, fordi at han kunne jo ikke sitte da, han måtte stå. Ja. Ok, sånn var det. Ja. Viggo Abrahamsen, han var jo oppegående på den tida. Mm. Og, nei, du skjønner vel, Jonsson, at jeg kan jo ikke sitte her og bare snakke til veggen. Ja. jeg må ha folk foran meg. Ja. Han ble jo fantastisk på radio etter hvert, han da. Mm. Men med til å begynne med, så var det vanskelig. Og Harald Eide, du nevnte han. Ja. Jeg husker Harald, han sa det en gang at, for han var jo OFK. Ja, du, Jonsson, Når dere står der med disse programmene deres, du og han der er Henry. Henry, han tror visst det han er på stadion, og preker han. Du skjønner det at det... Og jeg husker det så godt. Tenk om det sitter en gammel mann i en stol i stua der. Og så kommer denne tordenrøsten ut fra eteren. Den kan jo skremme livet av folk. Og du er ikke stort bedre du, Jonsson. Og det var liksom attesten vi fikk da. Vi betalte for dette, vet du. Da tenkte vi, ok, det er vi betaler for det, og da skal vi få lov å gjøre som vi vil, ikke sant? Men etter hvert da, så ble jo New Life TV og radio, det ble jo solgt til Oslo Kristne Senter, og så kjøpte jo jeg det av dem. Men så gikk du da og begynte med Ludvig Carlsen, Ludvig og Lise, for de hadde møter oppe på en kino, Ringen Kino, var det det? Ja da, Inger og jeg, vi drev og beisa stoler der, og det ene med det andre. Ja. Så da hadde vi møter der, og det var jo faktisk en veldig fin tid, og det var det. Så da hadde vi møter, og det holdt vi vel på med en periode. Men så måtte vi kutte ut, fordi at jeg hadde jo nok å gjøre med studio og TV-en og alt dette, og så skulle vi i tillegg være med med møter og alt mulig sånt. Så det ble liksom for mye for oss. Ja. Og da måtte vi konsentrere oss om radio og TV da, for det var det vi brant for. Mm. Og så fikk man mulighet for å ha noen småmøter også i Valmar Tranes gate, hvor New Life på den tiden fikk lokaler. Mm. De gamle lokalen til Sony. Mm. Så sånn var det, ja. Ja. Men så bytte dere full tid for Evangeliesenteret. Ja. Ja, da Ludvig og styreformann, en som heter Jarlvang den gangen, ja. De kom en tur opp i studiet vårt i Valmar Tranes gate og liksom lurte litt på, ja, vi tenkte å starte TV da, og hvordan skulle man gjøre det og sånn. Mm. Men så var Inger på den tiden og gjorde noen opptak med Evangeliesenteret og Ludvig. Og intervjuer og kamera, sånn som Inger tok seg da. Og så gikk det bare kort tid, og så kjente jeg det begynte å brenne i hjertet, og jeg kjente det at det ble et kall. Ja. Og så var vi på en tur til Latvia, var det vel, Inger og jeg. Og når vi kom tilbake derfra, det var i begynnelsen av desember i 2002, da kjente jeg bare at nei, nå er min tid over i New Life Mission. Mm. Og jeg kjente det at jeg fikk en dragelse til Evangeliesenteret og arbeidet der, og så tok jeg kontakt med Ludvig, og så sier jeg, Ludvig, så, skal du starte TV? Ja. Ja, du vet det, Jon, da må vi ha dette her opp, sånn, i styremøte og sånne ting, sånn, men det kunne være interessant. Ja, Ludvig, du har en måned på deg, sa jeg, for jeg har sagt opp alt, jeg sa. Ja, ja. Så vi sa i grunnen opp i New Life Mission, og så tenkte jeg, nå går vi videre i tro. Ja. Og jeg sa det til Ludvig den gangen, og så gikk det noen dager, og så sier Ludvig, ja, vi starter opp, sånn. Ja. Men du vet, man hadde ikke penger. Mhm. Og så måtte jeg gå til en gammel forbindelse,
som vi hadde kjøpt utstyr for i Oslo, og kjøpte gamle, noen sånne små amatørkameraer på avbetaling, husker jeg. Ja. Og så startet vi. Og dette var flaut, fordi at vi greide ikke oss å takle lyssettinga. Mm-hmm. Og du vet, i New Life så hadde vi bra utstyr. Mm-hmm. Jeg fikk jo de tre siste kameraene til Bratterud også, vet du. Ja. Ja. Mot at han skulle få en halvtime i uka. Mm. Så det var greit i New Life på den tiden med TV-sendingen. God standard. Mm. Men det fungerte ikke. Det var så flaut. Etter hvert så ble det bedre da. Ja. Og så startet vi opp. Ja. Ja. Og så var dere da på lufta. Og det er jo, som jeg sier, at da kom jo også Kleveland og ble kulturminister. Og da ødela jo hun alt etter denne prøveperioden med Lars Roar Langslett, som hadde begynt i 82, slutta da i 96-97. Ja, ja. Og da plutselig var det bare én konsesjon i hver konsesjonsområde, og det sørget Kleveland for at det fikk avisene. Ja. Avisene var jo ikke interessert i TV-sendinger den gangen. De var bare interessert i å blokkere annonsemarkedet, så ingen stjal det fra dem. Og så ble jo vi med livssyn, vi ble jo utestengt. Og da var det du og min gode venn da, Frank Carle Bjansen, ja, som gikk opp til Einar Førde, kringkastingssjefen i NRK da. Ja da, det stemmer det. Du vet, på den tiden så var jeg leder for den kristne koalisasjonen, ja, som det heter. Og det ble jo veldig mange møter i departementet. Mm. Og så ble det dette med at de kristne ikke hadde sendetid lenger, og mye bråk rundt det. Mm. Så var det vel slik at det var et flertall imot konsesjon for NRK 2 på Stortinget. Ja. Ja. Men så var det vel KrF og Høyre, og også Fremskrittspartiet var et parti til, ja, som sto liksom der på vippen, mm, og KrF sto på vippen den gangen. Mm. Og Ludvig, han hadde jo andakter på Stortinget, og hadde, ja, han gjorde god figur der. Ja. Så det hjalp oss, og så snudde stortingsflertallet, mm, slik at de gikk inn for at NRK skulle få en frekvens. Ja. Men så ble det på den måten at det var på betingelse av at de kristne skulle få sendetid. Ja. Og så var det jeg som tok kontakten da, og fikk kommunikasjon med NRK, og så ble vi invitert opp til NRK, til Einar Førde. Og så husker jeg Einar Førde sa i den samtalen, hvis dere spiller på lag med oss, så skal dere få all ledig sendetid på NRK 2 fra 6 om morgenen til 5 om eftan. Mm. Ja, vi sa ja takk til det vi. Ja. Og dermed så ble det NRK 2 i en periode fremover. Ja. Og så vet vi historien at i 2002 så var det ikke til klokken 5 på eftermiddag, men da ble det til 2. Ja, det gjorde det. Ja. Og da var jo et problem. Og det var da jeg sa at dette her, det vil ikke jeg mer. Jeg startet en 24-timers TV-kanal. Ja. Og sånn startet Visjon Norge da i 2003. Mm. Ja. Det er riktig det. Og når da ESTV fikk de problemene som de hadde, Jan, med at sendetiden ble begrenset, alt ble innskrenket, og etter hvert så tok de jo resten av tiden også. Mm. Og det at vi kunne få lov å komme til deg den gangen, jeg husker så godt at jeg kom og vi satt og pratet sammen, da var jo Per Ivar Vinnes til stede også. Ja. Og så kom du med et tilbud til Evangeliesenteret om 16 timer i uka. Mm-hmm. Og så var jo tanken, nei, ja, hva skal vi betale for dette da, mon tro? Mm-hmm. Og nei, dere skal ikke betale noen ting. Mm-hmm. Evangeliesenteret fikk 16 timer i uka 2004, mm-hmm, uten å betale en cent. Mm-hmm. Og vi takket Gud for det. Mm-hmm. Og for Evangeliesenteret så vil jeg si at dette her var, ja, det, altså, jeg mener, bare himmelen alene vet hva det betydde for Evangeliesenteret som organisasjon, mm-hmm, og for å få denne muligheten til å gå ut. Ja.
Fordi at hadde ikke du åpnet hjertet ditt og ønsket oss velkommen den gangen, så hadde vi ikke vært der hvor vi ble etter hvert med TV. Og det hadde heller ikke Evangeliesenteret vært det samme. For vi vet jo hva Evangeliesenteret fra den første dag høstet glede av ved TV-sendingene. Det betydde veldig mye for Evangeliesenteret, fordi at vi samlet både til senteret, vi samlet penger, og vi samlet støtte. Så det betydde uendelig mye, altså. Så det vil jeg si, Jan, at det er grunn til å takke deg for dette, altså, det må jeg si. Ja, kjære Gud, altså, jeg har tenkt på det mange ganger. Ikke en krone betalte vi. Du spurte aldri etter noen tingen. Og det var bare velvilje. Og det var noen ganger det skranta litt på med kvaliteten vår, men vi fikk kjøre videre. Det var aldri noe spørsmål det. Ja. Så det må jeg si at det takker vi Gud for. Og Evangeliesenteret, de har all grunn til å virkelig å takke deg også. De skulle fortsatt vært her. Ja. Nå har jo du pensjonert deg, så du har ikke jobbet der på 10 år, faktisk. Nei, da, men jeg jobber, ja. Tida går. Men historien der også var jo det at vi var jo egentlig desperate. Og jeg husker, nå går vi konkurs, liksom, tenkte jeg. Og jeg ropte til Gud, husker jeg, en morgen. Og så fikk jeg et budskap fra en fra Kalifornien, at du må gå i den salvelsen som Gud, som jeg har gitt deg, sier Herren. Og du må så nå. Og da sa jeg, Gud, jeg har ikke noen penger å så. Og så sier Herren til meg, kjør inn til Ludvig Carlsen, og så gir du gratis sendetid til Evangeliesenteret. Ja. Og jeg husker jeg kjørte inn der, jeg hadde jo aldri snakket med Ludvig. Jeg kjente jo ikke han personlig. Så jeg kom inn der og traff deg og Lise, husker jeg. Og spurte, er Ludvig her? Ja, han var da oppe på kontoret. Så gikk jeg jo opp til han, og så sier jeg at Ludvig, vi starter TV nå, og vi vil gi deg gratis sendetid, sa jeg. Ja, det var jo generøst, han var. Det var jo veldig generøst av deg. Så måtte jeg si at Ludvig, jeg er ikke generøs. Jeg gjør dette av ren skjære egeninteresse. Fordi at evangeliet er god jord å så i. Så han ble jo litt paffa akkurat det jeg sa. Så jeg vil jo si det at det betydde veldig mye dette, at vi fikk også et sånn partnerskap med Evangeliesenteret og Lisa og Ludvig. Så vi var også veldig takknemlige for det. Så, ja, det er klart. Ja, Ludvig, han satte veldig pris på det. Han gjorde det. Ja. Og for Inger og meg, som jo hoppas i fart av land og strand rundt med Lise og Ludvig, så var jo det en sorgens dag, egentlig, når Ludvig gikk bort i 2004. Ja. Det var som en vegg ble borte, det. Ja. Det var det. Mm. Men vi hadde et ordtak. Ingen vet hva morgenen bringer. Nei. Før Ludvig har lagt seg. Nei. Og jeg husker vi har snakket om det mye, Inger og jeg. Du vet, jeg kunne sitte i studio, vet du, og vi skulle ha programmet klart til søndagen, vet du. Ja. Og det ene med det andre, mye å gjøre. Og så kommer Ludvig og skal være med i studio da. Du, Jan, må til Trondheim i dag. Dere må være med. Vi skulle intervjue litt og gjøre noen opptak og filming og litt av hvert, vet du. Ja. Dere må være med. Nei, Ludvig, jeg har ikke tid, sa jeg. Det er så mye som må gjøres. Ja, nei, dette går så bra, vet du, John. Dette går bra, sa han. Dere må være. Ja. Og det hendte mer enn en gang. Vi måtte bare legge fra oss alt sammen. Sette i gang en reprise. Ja. Og kjøre til flyplassen. Ja. Hive noen ned i en koffert, og så var det i gang. Det liksom, han hadde ingen begrensninger, for du vet, Ludvig, vet du, han fikk plutselig en telefon. Ja, vi har et hus der, er dere interessert i et senter, ikke sant? Ja. Og så var det bare å ta det på sparket. Ja, ja. Og sånn var livet. Mm. Det var en herlig tid. Ja, ja. Ja, tenk fruktene som har blitt av det. Ja,
Det er historien, men nå må vi gå inn til da Svein og Miriam. Hva skjer der inne, venner? Ja, vi takker ifra dypet av våre hjerter for at dere er så generøse og er med å gi og så inn i TV-kanalen. Vi har fått 500 ifra Haugesund, 500 ifra Tresfjorden, 1000 ifra Sagvåg og 300 ifra Oslo, 2000 ifra Sandeid, 800 ifra Kviteseid, 5000 ifra Ulsteinvik, 3000 ifra Borkenes, 1900 ifra Sellebakk, veldig glad i Visjon Norge står det. Og så har vi fått fra Anonym 1900, 500 ifra Fauske og 1500 ifra Sagvåg. Så det går oppover, Søyl og Sven. Så fantastisk, ja. Flott. Og tusen, tusen takk. Du vet, vi kan si tusen takk, eller takk, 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 mange, mange ganger, og alltid så blir det for få takk, for dere er fenomenale. Og her på sms'en så heter Åkstra Menn, vi har fått 1000 kroner fra Folkestad, så har vi fått hele 20.000 fra Skien, vi har fått 500 fra Drammen, og 1900 fra Raufoss. Tusen, tusen, tusen hjertelig takk skal dere ha. Og på Vips, siden vi var inne i sted, så har vi fått inn 14.800 på Vips 22.10.10. Så bra. Hjertelig, hjertelig takk. Ja, og da må vi se på tavla. Da har vi kommet opp i 71. Det er da så flott, Sven. Ja, og folk kan bare gi for det med å oppdatere, så det er så bra. Ja, bare til å gi hele tiden, ringe og... Men det som bare holdt tavla nå, så ser vi på det på totalen nå, så har vi passert 900 dere, og det betyr at vi har bare 97 igjen nå, for å nå dette målet som vi satt oss i kveld til å passere 1000 enheter på totalen. Så dere i fellesskap, dette er en skikkelig dugnadskveld dere. Dugnadskveld på våren, det er vi velkjent med, både praktisk og organisasjonsmessig og på mange områder, både ute og inne. Men nå er det et skikkelig dugnadsarbeid her for TV Visjon Norge i kveld. Så vi sender ut en med stor fremodighet. Telefonnummer er 3221-1313. Ja, eller send sms til 2210. Da skriver dere kodeord, visjon, navn, adresse og beløpet. Og til og med vipsen, her kan vi bare bruke fingrene så mye vi vil. Send en vips nå, 2210 til TV Visjon Norge. Da setter vi over til mer musikk. Jeg heter Veronica Sandaker. Jeg er tolk og programleder, men jobber også med redaksjonelle ting i redaksjonen, med å boke gjester og lage kjøreplaner og slike ting. Jeg har jobbet her siden 2009, og jeg opplevde veldig sterkt at når jeg kom hit, at det ble et mandat som Gud la over livet mitt, at jeg skulle jobbe her. At det var den hellige ånd som talte til meg. Og det kom veldig sterkt til meg at jeg måtte være en del av en visjon. Og jeg ser jo også viktigheten av den visjonen som Gud har lagt over Jan og Inger Hannevold. Og kjente virkelig at Gud talte meg at du skal løpe med den visjonen som jeg har lagt over deg. Og jeg opplever jo også at Visjon Norge er et viktig medium for Norge. Fordi at jeg ser at mennesker de får møte Jesus. Og er det noe som jeg brenner for, så er det jo akkurat det, at mennesker skal få høre evangeliet om Jesus, og at de skal få lov til å vite at det er en som kan helbrede, det er en som kan gjenopprette, det er en som kan fornye, og det er en som også kan gjøre mirakler, og det er navnet Jesus. Og det er derfor jeg også ser viktigheten av å jobbe her. Og jeg tenker at Visjon Norge, det er en viktig kanal. Det er en av de viktigste kanalene i Norge. For vi lever i en tid hvor det er mye mørke, og hvor det er mye andre nyheter og mange andre røster. Men vi trenger en røst. Vi trenger røsten av Jesus, av Visjon Norge, som kan nå ut sånn at mennesker kan høre de gode nyhetene om Jesus. Ja, tusen, tusen takk for det. Du er med og sår inn her, og... Det er jo fantastisk at vi trenger bare noen ganske få nå. 97
97, så er vi i boks dere. Nå, det klarer vi. Så ta ring inn og vips inn, så blir du bare salig og velsignet. Ja, John Andersen, tidligere leder for Evangeliesenterets TV. Du har gitaren med deg, fordi at du må synge og spille også, du. Ja, du vet, etter at vi trakk oss litt tilbake, vet du, så har liksom Bibelen og Guds ord og det å synge litt. Jeg er jo ikke noen sanger, men jeg liker å synge om Jesus. Jeg gjør det. Så har det betydd mye i livet mitt, og den bruker jeg både hjemme og ellers når jeg er rundt forbi og farter og spiller litt her og der. Ja, skal du ta en tralt da? Skal jeg prøve det? Ja. Jeg hadde faktisk lyst til å ta en Maranata-sang igjen når jeg kom hit, men så tenkte jeg at nei, vi får ta noe annet. Ja. Du er veien, du er sannheten og livet. Du er lammet som døde for meg. Du stod opp, min synden er tilgivet. Du er morgenstjernen som viser vei. Ja, jeg er herlig rull fra lenkene de bandt meg. Men jeg har lyst jeg er herlig rull fra lenkene som bandt meg. Han har gitt meg et helt nytt perspektiv. Du er livets brød for den hungrige. Ja, du er hylden for det tatte. Og Jesus, du er livet for den som tørster. Ja, du var rik, men kom i ringen på. Jeg er herlig rød, da lenkene som bandt meg. Jeg er Jesus, det evige. For jeg er herlig løs fra lenkene som bandt meg. Han har gitt meg et helt nytt perspektiv. Jeg var sorgfull, jeg levde i verden. Jeg var ute. Min sjel var full av sår. Mørket tynget mot stupet gikk ferden. Men ut i herlighet gikk jeg. Det er mange som tror det at Gud er død, men han er ikke det, skjønner du. Og vi har noen toner på det. Kom ikke og si at Gud er død. Han lever i mitt hjerte. Kom ikke og si at Gud er død. Han gir meg bønnesvar. Ja, kom ikke og si at Gud er død. Han lever i mitt hjerte. Kom ikke og si at Gud er død. Han er her på studio i dag. Amen. Ja. Amen. Ja, takk skal du ha, John Andersen. Takk for det at du kom og var med her i studio. Og vi er så takknemlige for den innsatsen du og din kjære kone Inger har gjort når det gjelder dette med å pionere media i Norge. Ja, akkurat rett før jeg kom inn i studio her, så tenkte jeg at jeg bruker tid til å lese litt i Guds ord. Og da var det et vers som kom til meg her. Det er i Kolossenserne 3.
La deres sinn være vendt imot det som er der oppe, ikke mot det som er her nede på jorden. Mm. Og jeg tenkte på det at hverken du eller jeg, vi kjenner morgendagen. Mm. Vi vet ikke hva den vil bringe. Nei. Men dagen i dag, den kjenner vi. Ja. Og den er, da er vi her. Mm. Og jeg tenker på alle de som sitter og følger sendingen vår nå, Jan. Mm. Som heller ikke kjenner morgendagen. Nei. Men de vet at de lever i dag. Mm. Og da er spørsmålet, hva gjør man med dagen i dag? Mm. Og jeg tenker på alle dere som sitter rundt og følger sendingen, som heller ikke kjenner morgendagen. Men du vet du lever i dag. En dag så er det hele over. En dag står du for Guds trone. Og en dag så får vi spørsmålet. En dag så får vi lønnen. Hva gjorde du med det livet du fikk i gave ifra meg? Og her er det vel slik at for meg og kona mi, så har det vært slik ifra dag én. Du sier du har vært frelst i 50 år, du. Jeg er eldre enn deg. Mm-hmm. Jeg har vært 53 år frelst. Mm-hmm. Og jeg må få lov å si det, Jan, at det fra første tid, ikke de aller første dagene, men fra begynnelsen av, så har det vært sånn for Inger og meg at vi måtte gi tienden. Det har vært en lov i livet vårt. Mm-hmm. Jeg har vært med i menighetsledelse og stått på den veien også, den tiden vi bodde i Oslo. Og så her i Drammen. Vi er jo aktive. Men en gang så kom det en pastor til meg, og så sier jeg det. Vi snakker for lite om tiende her i menigheten. Mm-hmm. Ja, vi lever ikke i den gamle pakt nå. Mm-hmm. Da måtte jeg minne om at Abraham ga tiende. Det var før Moses. Mm-hmm. Og så kom jeg hjem, og så forteller jeg til Inger. Ja, han sa sånn og sånn, han. Ja, sa Inger. Da var Inger sykemeldt fordi at hun hadde ødelagt ryggen sin. Det var på slutten av min tid i Oslo. Og da sier Inger det at, ja, men da sender ikke jeg noe mer inn tiende, jeg sa. For hvis ikke de praktiserer tiende, så behøver jeg ikke å gi den heller der. Da kan jeg bruke pengene mine på en annen måte. Mm. Og så de inn der hvor man praktiserer tiende. Mm. Og det er så viktig. I New Life-perioden, så husker jeg vi var veldig mye oppe på Gjeilo. Vi hadde konferanser og vi hadde misjonsmøter. Der var det ofte slik at, ikke ofte, men det var noen ganger at vi opplevde at det kom spørsmål fra plattforma. Hvor mange er det som kan gi 1000 kroner? Og du vet, Inger og jeg kjører hjem eller sitter i møte. Du, John, jeg føler at vi må gi 1000. Jeg føler at vi må gi. Jeg var ikke så fri på den måten da. Og nå igjen, Inger. Ja, men jeg kjenner jeg må gjøre det, John. Ja. Ja, Inger, hun ga 1000-lappen. Vi hadde ikke så mye penger, vet du. Nei. Inger ga 1000-lappen. Og vet du? Gud vet, altså. Dette kan jeg si inn for Herren. Gud vet at det, hver gang så fikk vi igjen. Mm. Og noen ganger så fikk vi mye mer enn det vi hadde gitt. Mm. Så det glapp aldri, altså. Så ja. Gud vil signe oss rikelig tilbake. Amen. Og til deg som følger sendinga, du kjenner ikke morgendagen, men benytt anledningen i dag til å så inn i Guds rike. Så inn i Guds rike. Og jeg har lyst til å si, uten TV-visjon og den kristne TV-en, så hadde det vært mange som var på vei til en evig fortapelse. Men fordi det er noen som gir, så er det mange som blir reddet. Det er sant. Og med den tid vi lever i nå, hvor det kommer dyr tid, så trenger vi Guds velsignelse over livet vårt. Ja. Vi kjenner ikke morgendagen. Vi vet at prisene går opp. Vi vet at matvarepriser går opp. Mm. Men vi vet også at skal vi greie å overleve, så må vi så inn i Guds rike, altså. Vi er helt avhengige av det. Ja. Og det er som du sa tidligere i sendingen, at Malakia, hvis man ikke gir inn tienden, og gjerne de hellige gavene, da røver man ifra Gud. Mm. Og det har vi ikke lyst til å gjøre. Det kommer en dommens dag, og man kan ikke tvinge noen til å gi, men man kan kanskje lokke og si at det ligger en velsignelse og venter. Mm. Amen. Amen.
Takk for de ordene, John. Det alle som i tiden, de opplever jo velsignelse på ulike hold og fronter i livet. Tusen takk at du var med, og må Gud fortsatt stå på og velsigne deg. Da skal vi få litt inn på callsenteret, og så se hva skjer der. Da vi tilbake her. Tusen, tusen takk. Det går fremover, og det går oppover. Vi når 1000 i kveld. Så stå med og be, og du som da ikke har gitt, ja, men vær med og gi. Noen gir 1900, noen gir 190 kroner, noen gir 19.000. Vi har ikke fått det ennå. Da får du selvfølgelig ikke bare en pokal, men du får en weekend på Hallingskarvet, og så får to, den som gir 10.000 eller mer, får det. Så kjenn i hjertet ditt hva Gud taler til deg om da og i. Med meg her i kveld nå, så har jeg en, det går fra eldre til yngre, og det Sverre Knardal fra Volda. Velkommen skal du være, Sverre. Tusen hjertelig takk for det. Ja, hvor gammel du? Jeg 22 år. 22 år? Så jeg bodde i Volda til jeg var 18 år, så gikk jeg et år på bibelskole, et år på teologi, og nå har jeg begynt på en master i juss. I Bergen. Så nå studerer du juss? Det er jeg. Har du tenkt å bli advokat, eller hva? Ja, det er jo kanskje det er en stund igjen da, men det tror jeg kunne ha likt det. Hvis så an hvordan det blir. Men hvorfor er du opptatt av å studere juss? Ja, jeg tror at jeg har fått litt påvirkning fra min far som advokat. Så det egentlig det jeg tenkt hele veien da. Og så har jeg vært veldig glad i samfunnsfag som liten. Og det gjør at du får studert kanskje Bibelen også nøyere da? Ja, det er at jeg finner ganske mange likheter mellom å studere og grave i Guds ord. Finne skattene i Guds ord. Og det samme er med når jeg studerer høyesterettsdommer, studerer loven. Nå må jeg lese nøye. Og det samme vil jeg også si med å forkynne. Jeg forkynner en del Guds ord. Det samme er der, fordi at akkurat som når du står i retten, så må du ha gyldig rettskilde å tale ut ifra. Det samme når du står på prekestolen. Du kan ikke prate om følelsene dine. Du må ha gyldig kilde, og det er da Bibelen da. Ja, og så møtte du Jesus. Du er oppvokst i en kristen familie, men når jeg var på videregående, 16-17 år, så skjedde det en forandring i livet mitt, i det jeg møtte folk som ikke trodde, som utfordret troen min. Og da begynte jeg å utforske, og finne ut hvor sannsynlig alt var, hvor pålitelig Bibelen er. Etter det, så ble jeg fylt av den hellige ånd, og Gud la i meg en stor lengsel etter å lese Guds ord. Sånn møtte du Jesus. Ja, det vil jeg si. ja, hva betydde det at du ble døpt i den hellige ånd? Hva betydde det? Det var en erfaring av at Gud er personlig og nær. Jeg husker det vi var på et loft med broren min og to andre kompiser, der vi bare begynte å spille og synge for Herren, og så kom det en sånn kjærlighet i rommet, at vi greide ikke å slutte å klemme hverandre. Det var utrolig, utrolig sterkt, og det her var når jeg var 17 år da. Ja. Så da ble du på en måte forvandlet, da ble livet ditt forvandlet. Ja, da var den nye maten min å lese Guds ord egentlig da. Så da, foruten at du studerer juss i Bergen, så er du også opptatt av å evangelisere, forstår jeg? Ja, stemmer det. Når jeg gikk på teologi i fjor, så fikk jeg et tilbud om å jobbe som konfirmantleder i Norsk Kirke. Så det gjør jeg hver tirsdag da, forkynne til konfirmanter. I tillegg så er jeg veldig heldig å bo i et sånn disippelkollektiv i Bergen da, vi er 10 stykk, alle brenner for Jesus. Hver mandag så har vi et møte der vi bygger på apostelgjerningene 2.42, Bibel, bønn, nattverd og brorsfellesskapet. Og det funker. Vi ser at folk kommer til tro, og vi ønsker å holde litt sånn lav profil om det her. Vi ønsker ikke å på en måte bli så berømt og store. Det viktigste for oss er at
vi kristne vi blir modne i trua, og at vi lever disippelgjerande då. Så er det en så stor velsignelse av å bo i det disippelkollektivet. Mm. Ja, så herlig. Ja, er dere ute også på gater og streder, eller? Og ja, vi er mye ute på gaten også. Og så er vi noe som heter Alfa-kurs, der vi har invitert inn folk som da ikke tror. Og jeg snakket med noen før påske, da skal vi gi oss med dette Alfa-kurs nå. Det er sånn basic kristen innføring, da. En som ikke trodde, han sa til meg da at nei, vi må holde fram helt til sommerferien. Så det var nog väldigt glädligt att han vill att den personen ville det då. Ja. Ja. Så det upplevde att flera många kommer till tro nettopp genom Alfa-kurs. Faktisk, ja. Och så är också har en del planer om att resa ut på missionstur. Ska till Tjeckia i påskeferien om en månad så ska vi till Filippi och Thessaloniki. Okay. Og studere apostelgjerningene, og i sommer så blir det tur til Uzbekistan og muligens Finland. Da. Ja. Så det gleder jeg meg veldig til. Da. Ja. Så da har du nok å gjøre. Nok å gjøre for, ja. Ja, ja. Ja for dette gir deg inspirasjon både innre misjon og yttre misjon. Veldig bra. Ja, det er akkurat sant. Jeg kjenner selv på at jeg helt utfokus. Det må skje noe der ute da. Og jeg har sagt til Herren det at jeg vil leve for deg. Jeg er så takknemlig for at på grunn av Jesu blod så er ikke det straff lenger for meg. Ja. Jeg er frikjent i Guds rettssal. Og det gjør det verdt da, å være synlig på jussen da. Fordi at jeg tror nok mange har kanskje plassert meg i en kategori når jeg er synlig kristen. Da. Vi hadde nylig noe som heter Skepsisveka på studieplassene. Da. Det er en vek i året der en ønsker å snakke om de store spørsmålene i livet. Da. Tro, religion, vitenskap, alt er viktig. Da. Og da fikk vi gå med spørreundersøkelser og delt evangeliet med nærmere 400 stykk. Så det var veldig sterkt da. Ja, opplever du det at ungdom og studenter er åpne nå for evangeliet? Eller? Absolutt, absolutt. Og det handler kanskje litt om måten vi presenterer evangeliet på. Når jeg forkynner til konfirmantene, så er jeg opptatt av at det skal ikke være billig nåde. Det skal forkynne helt livet om hellighet, og alt Guds ord vil opp på preikestolen. Det står mye Guds ord om synd, om dom, om helvete. Ja. Og hvis den ikke forkynner disse tingene her, da kan man nesten bare kaste vekk alle boka, da, for det er så viktig. Og alle disse tingene her, det tror jeg er til hjelp for at folk skal kjenne Jesus, elske evangeliet og leve i Guds frykt. Da. Ja, fordi Jesus snakker jo mer om helvete enn om himmelen, faktisk. Ja, sant. Så det er jo, som du sier, problemet med våre biskoper og prester, det er jo at man får jo ikke lov til å forkynne det fulle evangeliet. Og når man snakker om helvete, så snakker man om denne prekenen til Ole Hallesby, professor Hallesby, som han holdt tilbake i 1952. Det var det som gjorde at da man begynte med sensur i da NRK. Så det ene som blir sensurert nå, det er jo i NRK TV2, det er jo kristne programmer. Ja. Så ingen som har andakt for å nevne ordet fortapelse eller helvete, det er forbudt. Og da er jo ikke, da skjønner jo ikke folk hvorfor de skal bli frelst. Nei, det er sant. For at noen ganger så tenker man, ja, vi skal bli frelst for å få et bedre liv her nede. Det er jo ikke derfor vi skal bli frelst, men det er jo for å bli reddet for evigheten. Men nå må vi gå til callcenteret først, og så er det reklamepause, så kommer vi tilbake til deg, Sverre. Hei. Livet handler om øyeblikk. Øyeblikk som betyr noe. Når vi ser skjønnheten rundt oss, eller hører vakker musikk, får kysse ingen andre fikk,
når vi kjenner varmen fra dem vi glad i. Når vi samles om en felles sak. We are not satisfied and we will not be satisfied until justice rolls down like waters and righteousness like a mighty stream. Det er da vi føler livet har mening. Men kan vi vite at det virkelig har det? At det ikke bare er en illusjon? Hva er sannheten om verden vi lever i? Finnes det i det hele tatt noe sannhet? Finnes det rett og galt? Godt og ondt? Sant og usant? Om det ikke gjør det, hva da? Hva er det da å kjempe for? Hva er det da å leve for? Hvem har svar? Ja, da vi tilbake her i studio med Sverre. Og Sverre, dette var da denne skeptiske uka. Stemmer det. Ja. Vi hadde en skepsisvek i Bergen i februar. Jeg var så heldig å få lede styret. Vi hadde planlagt det her fra september av. Det er en stor evangelistisk da, aksjon i Bergen, der vi går rundt med spørreundersøkelser på ulike fakultet på universitetet. Og så var det sånn at vi lånte egget, studentsenteret, og så hadde vi tre kveldsarrangement. Blant annet en debatt mellom en kristen holist og en ateist, og der kom det 159 stykk da. Så jeg vil si det var en stor suksess, og i kjølvannet av det her er det mange folk som ikke tror, så blir litt med på det vi da kaller alfakurs, eller stallen da, som er hver mandag i det disippelkollektivet jeg bor i da. Mm-hmm. Mm. Så da, det er på en måte suksessfullt. Jeg vil si det er suksessfullt, ja. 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 Mm. Fordi min generasjon, vi var jo opprørere. Ja, opprørere, ja. Det var jo 68-generasjonen, ja. Og de trodde jo, ikke jeg trodde, men de trodde jo på Mao, på kommunismen og det hele, og var veldig sånn anti-kristelig og veldig vanskelig å nå med evangeliet. Mm. Den opprørske generasjonen. Men det vi opplever er jo det at ungdommen nå, de har ikke de sperringene som min generasjon hadde, fordi at de er vokst opp med en slags ateisme. Ja. Og da er de kanskje nysgjerrig på livet da, for de skjønner at i det de er vokst opp i, kanskje ikke er det rette svaret. Ja. Mm. Jeg vil nå si at ateismen, da, altså det å benekte Gud, den tror jeg har gått tilbake. Da. I hvert fall i de spørreundersøkelsene vi tok med folk som er på fakulteten, vi ser at det er veldig mange som tror det er noe mer. Og de spørreundersøkelsene jeg hadde da, da er det sånn typiske spørsmål som, ja, hva tror du på? Hvis noen sier det, jeg vet ikke helt sånn, og kan jeg spørre, ja, hva konklusjoner har du med, for hvordan du har funnet av ditt standpunkt? Så finner vi mer og mer ut, så ble det en samtale, der en på en måte ikke bare pusher på evangeliet, men vi leder deg tenke selv, og så kommer vi med angrepsmoduset, med evangeliet som stikker hjertet, sant? Ja. Og mange tror det er en skaper, eller tror det er noe mer. Det opplevde vi, og omtrent samtlige vi snakket med, så det her var en tankevekker, eller vi lærte noe nytt med å snakke med dere. Mm. Mm. Ja. Det er jo positivt. Veldig positivt. Så selv om man har tatt kristendommen ut av skolene, og ut av universitetene, og ut av samfunnet generelt, så likevel så har det du ikke kan ta ut av samfunnet, skoler, universitet, det er jo denne lengselen. Mm. Disse spørsmålene, hva er meningen med livet? Mm, akkurat det. Og Gud har lagt evigheten ned i våre hjerte. Så selvfølgelig, så når jeg går på fakultetet, så vet jeg at de 200 jeg sitter i auditoriumet nå, de lengter etter Gud. Mm. Og jeg er for en grunn. Ja. Jeg er for en grunn. Mm. Mm. Ikke bare for å studere just. Ikke bare for å bli klok i Norges lover, men jeg har også et misjonalt fokus med å gå på jussen. Det er en stor misjonsmark, men samtidig er jo faget kjempekjekt. Mm. Ja. Ja.
Ja, men det jo positivt. Ja, det positivt. Det, Guds ord sier jo det at vi skal være lys og salt. Stemmer. Og da kan vi ikke bare være inne i et kristenfellesskap. Vi må jo gå ut i vår verden da. Gå ut i all verden. Og det betyr jo din verden, det er juststudiet, det er fakultetet. Mm. Min verden er liksom litt annerledes. Ja. Men det er nettopp det at vi er jordens salt og verdens lys. Og det var litt det jeg kjente på, at når jeg gikk på videregående, og jeg spilte aktivt fotball, og jeg var i, jeg hadde ikke det kristne miljøet, og da sto jeg som en brandfakkel på videregående, når jeg gikk i kantina og ropte ut, nå er det grillen kristen i auditoriumet, og han stod i fotballaget, og folk visste at du tilhørte Jesus. Ja. Og så etterpå hadde jeg sånn to år, egentlig nesten tre år i en sånn kristen boble med bibelskole og teologi, og da kjente jeg på det, jeg må ut liksom da, og da kjente jeg ekstra på at det var rett da, å ta just studiet. Ja. Så bra. Ja. Så da ser du fremtiden. Mm. Ja. Hva er det? Og i fremtiden min, ja. Jeg tenker ett år om gangen, men jeg kjenner veldig at det er Guds vilje. At jeg kjenner jeg lever Guds vilje med livet mitt. Jeg kjenner at jeg har han med meg. Jeg vet jeg skal studere juss. Mm. Og jeg tror også at Gud har kalt meg. Jeg tror jeg har mye av den pionerånden i meg da. Jeg er glad i å skape nye ting eller forløse andre, trene andre opp. Ja. Jeg tror Gud har gitt meg et hjerte ikke bare ut, men også, nå må vi passe på flokken da. Så jeg tror at Gud har gjort meg allsidig, men spesielt den lengselen etter å kjenne han da. Å kjenne han gjennom hans ord. Det har blitt mer og mer vanskelig å legge vekk Bibelen, når jeg leser den. Og når jeg går på jussen, så er det sånn at jeg leser juss, men jeg har Bibelen med meg. Så når jeg trenger en pause, så blir det bønnerunde, eller så ble det Bibel da. Ja. Ja. Så flott. Men nå har vi et mål i kveld, og det er å nå 1000 før månen er omme. Og da må vi følge opp callcenteret her. Hva skjer, Svein og Miriam? Så bra at dere er med og støtter Visjon Norge. 19 år på lufta, 24 timer i døgnet. Det er jo bare helt utrolig at vi har holdt på så lenge. Tiden går enormt fort. Snart kommer Jesus igjen, og vi er jo opptatt av arbeidet mens det er dag. Natten kommer da ingen kan arbeide. Med meg her i studio så har jeg da Sverre som studerer juss. Og som også underviser konfirmantene bort i Bergen, og bor i et kollektiv. Yes. Et kristen kollektiv. Vel, ja, det stemmer. Ja, ja, er det, hvordan får folk kontakt med dere? Vi har jo en nettside da, som heter Stallen Lagshuset. Ja. Og der ser man at vi har møte hver mandag på Lagshuset. Og det vi bruker å gjøre, det er at vi har alltid nattverd. Vi har alltid en forkynnelse over en bibeltekst. Og så har vi lovsang, og etter møtet ferdig så ber vi alltid i grupper. Da. Og det sosiale. Så det er veldig, veldig fint. Mm. Ja. Så hvor mange er med i gruppa? Altså, vi startet jo dette her, fordi at alle kirker var jo, altså det var jo stopp under korona. Så jeg flyttet til Bergen i 1,5 år siden, og da startet vi opp dette her, og vi har holdt det gående hele korona da, så vi har vært oppi 40 stykk da. Ja. Men vi ligger nok mellom 20-25 nå da. Og vi er ikke opptatt av antall. Nei. Vi er opptatt av at den enkelte skal bli moden i trua. Der er siden de oppe. Ja. Så det er laget som da, det er stallen, laget, lagsloftet. Lagshuset, ja. Stemmer. Lagshuset. Bra. Mm. Yes.
Ja, så da får du spredd evangeliet på Universitetet I Bergen. Ja, vi prøver vårt beste å invitere folk og, på ja. Alfa-kurs og ulike ting. Da. Ja. Og så det den jobben da, I Norske Kirke med bibeltruet prester jobber jeg med. En velsignelse der. Ja, jeg gleder meg til å bare fortsette I den jobben. Da. Mm. Ja. Ja, hva annet har du på hjertet? Annet på hjertet? Det kanskje det å... jeg tenkt på det. Fordi at det mange unge som på en måte brennende da, i 19-20 års alderen. Og det var I 3 år, liksom. Mm. Men vi trenger å være det hele livet. Altså, vi trenger å ikke gi opp og vite at det Jesus som bærer oss da. Og jeg kjent på det at så lenge jeg holder meg I ordet og leser det, og bygger livet mitt på det, så det grunnvollen min da. Og da vil jeg stå helt til den dagen han henter meg hjem da. Og så tror jeg også det utrolig viktig disse tidene til å stå på ordet, forkynne det uansett, oppmuntre hverandre. Vi vet at Gud gjør store ting I dag. Mm. Ja. Og spesielt I Bergen. Ja. Ja. Ja, Bergen en viktig by for våre herre, det helt sikkert. Uten tvil. Men dette med å stå på ordet, du var innom dette her, jeg forkynner ikke en billig nåde. Nei. Og det vel kanskje også nøkkelen, altså at folk søker på en måte sannheten. Ja. Og vil ha hele Guds råd til frelse. Helt sant. Paulus snakker om det, at han forkynner hele Guds ord. Han skal ikke forsømme noe som helst. Mm. Hvis du studerer litt vekkelsehistorie, kan gå tilbake til First Awakening med Jonathan Edwards, så var det sånn at han fokuserte på, veldig på det hele ordet. Og det han gjorde, det var at han når han forkynte, så var det som han malte himmelen vakker og nydelig. Alle ville ha paradis. Samtidig så malte han helvete og forferdelig da. Og det ble noe lett for å velge da, for folk som hørte på, sant? Mm. Så hele Guds ord må fram, og Jesus Kristus det sentrale. Han den som skal opphøgast, og spesielt da, det verket han gjorde på Golgata med å utøse sitt blod til syndenes forlatelse. Og det som jeg sa I sted, det verdt å dele, det verdt å få litt hån og spott, selv blant mine mediestudenter. Det verdt det da, ja. Ja, får du hån og spott? Jeg har blitt kallet litt forskjellige ting. Ja. Ja, sånn det da. Men du tåler det? Jeg tok ikke det så bra den ene gangen, men det er en ting som Gud har jobbet med meg, det å tåle kritikk. Mm-hmm. Jeg har vært svak for det, men Gud har jobbet masse I hjertet mitt på det å tåle meg kritikk. Da. Ja, det viktig akkurat det å kunne tåle forkastelse og avvisning. Ja. Men så lenge Gud ikke avviser oss, eller forkaster oss, ja vel, da står vi støtt. Ja, det var liksom det jeg kjente på meg. Spesielt når folk har sagt sånn, nei, jeg kan ikke tro på grunn av at du mener det der og det liksom. Og da kjenner jeg sånn sorg I hjertet liksom. Sånn, jeg har så hjertet for at folk skal komme til tro da. Ja. Så la seg Timoteus brev I dag. Det rett før Paulus dør, det andre Timoteus brev. Så sier han det at alle I Asia, altså Asia-provinsen, har vendt seg fra meg. For en sorg det måtte ha vært det. Paulus som har stått I en så fruktfull tjeneste gjennom hele sitt liv. Kom til Europa, bygd menighet til menighet til menighet. Og så ser han det så mange som har vendt seg fra han da. Og det tenker jeg at vi som kristne, vi vil, når vi går på evangeliet, full av den hellige ånd, leser Guds ord, går etter Jesus, ikke foran Jesus, men etter Jesus til han som leder, da vil vi se frykt, men vi vil også se masse sorg, tror jeg. Jeg tror vi må bli sorgens menn og kvinner. Vi må ha en byrde for de fortapte, byrde for de hjelpesløse. Ja, det tror jeg da. Det var kjempefint å ha deg her, Sverre. Og Guds velsignelse videre over studiene dine og livet ditt. Ja, vi nærmer oss da svaret. Vi har 56 igjen enheter. Og det jo egentlig ikke så mye. Det 56 det som
som står på, gir 1900 kroner hver. De 50, de finnes der ute. Kanskje du aldri har gitt før. Du har vært en sniktitter på Visjon Norge, en skaptitter på Visjon Norge. Mens det jo sånn at skal du ha en fotballkanal, eller skal du ha en golfkanal, eller en matkanal, eller hva det måtte være, så må du betale ganske mye for det. Kanskje 500-600 kroner måneden som du må betale for det. Mens Visjon Norge, vi en gratis kanal, vi åpen for alle. Hvorfor det? Jo, for det at vi vil da ut med budskap om himmel og helvete. Vi ønsker å plyndre helvete og befolke himmelen. Mm. Det liksom det som standpunktet vårt. Og da vet vi det at hvis du ikke kristen, så vil du selvfølgelig ikke abonnere på en kristen kanal. Det soleklart, men, og det derfor vi har valgt å være en åpen, fri kanal som alle da kan se. Og vi har holdt på i 19 år, og du som følger med, du vet jo hva vi holder på med i Moldova, i Albania, som vi jobber mest i Georgia, og i Estland har vi holdt på mye. Vi har jo vært i tjenesten i 45 år, så har jeg tjent Herren i Europa. Og det bare fortsetter vi med for å få ut budskapet om ham. Så når du støtter Visjon Norge, så støtter du også åpne dører, du støtter også Ord og Israel støtter du. Du støtter også da den internasjonale kristne ambassaden støtter du. Alle disse her sponsrer jo vi med da gratis sendetid, og det koster i hvert fall 10.000 i timen å drive da Visjon Norge. Så som du skjønner, så henvender vi oss da til den store Visjon Norge-familien som står på med en dugnadsånd her. Og du blir alltid velsignet når du gir, selvfølgelig. Tienden, det et forvalteroppdrag som Gud har gitt oss. Egentlig så skal jo han ha 100% i den nye pakt, men tienden var en åpenbaring som kom til Abraham, da han ble kalt Guds venn, vet du. Og så møtte han da Melkisedek, som han da ga krigsbytte til, da han hadde vunnet seier over kongene. Og han ga Abraham tienden alle ting. Og så ser vi også da at Isak gjør det samme som en åpenbaring, og også Jakob da gir tienden. Og så ser vi det, og så blir da en lov blant israelittene da når Moses trer fram, og den gamle pakt trer fram. Men tienden, den tilhører ikke den gamle pakt, den før den gamle pakt. Den kom som en åpenbaring, og derfor det velsignelse i det. Det betyr ikke det at du aldri vil ha utfordringer med penger og sånn. Men hør her, det som jeg kommer frem for Gud, og så sier jeg, Gud, du ser at jeg gir tienden hele tiden, og du har sagt og lovt at du skal åpne himmelens sluser over meg, og la velsignelse regne ned over meg i rikelig mål. Så det et ord med løfte til oss, vet du. Så det så herlig at Gud har forordnet det slik, at de som forkynner evangeliet skal leve av evangeliet. Akkurat som Levi stamme i den gamle pakt, så var det 11 stammer som fikk et landområde, mens Levi stamme fikk ingenting. De skulle leve ut av tienden av de andre stammene, og selv så var de også pålagt å gi da tienden. Så det jo velsignelser, som vi har sagt, så som jeg sa på NRK 2 her, denne boka her, det en kokebok for alle ting. Her trenger du penger, ja, men studer Bibelen. Den sier mer om økonomi enn mange andre ting. Når du følger disse prinsippene, ja vel, så løser ting seg. Amen, trenger du helse, sunnhet og helse? Ja, men dette boka når det gjelder sunnhet og helse. Halleluja, eller mellommenneskelige relasjoner, eller hva det så det i boka her. Og det gleder meg at Sverre sa,
Hør her, jeg studerer Bibelen. Amen. Det derfor han studerer just, for da kommer han dypere inn i også detaljene. Så vi lever ikke på et mannakorn liksom i hver dag. Den dieten der, den går ikke, da sulter du her. Da ser du til slutt ut som en biafra menneske. Du ser kristne da som blir, trekker et mannakorn hver dag og lever i det. Nei, du må studere skriftene. Amen. Og du må være som de Bærua, står det. De hadde et edlere sinn enn de Tessalonika, for de studerte skriftene daglig for å se om det var slik som det ble fortalt dem. Så derfor skal du ikke ta god fisk fra hva Hanvold sier, eller hva en biskop sier, eller hva en prest sier. Nei, du må studere boka selv. Og så finner du ut da at enten er det, taler jeg sannhet, eller så taler jeg løgn. Så det er viktig da i denne tid å ikke bli forført da, eller tro på gamle dogmer. Ikke sant? Altså, Luther var en herlig kar, men jeg kan jo ikke følge en mann som levde på 1600-tallet. Verden har jo gått fremover da. Han hadde et lys, men lyset hans var ikke så stort. Ikke sant? Så jeg kan ikke følge Luther, jeg må følge den hellige ånd, og denne hellige ånd åpenbarer skriftene for meg. Amen. Så du må komme ut av tankeboksen din, den religiøse boksen, enten du er oppvokst som pinsevenn, du er oppvokst i frikirken, du er oppvokst i den norske kirke, eller du er katolikk og så videre. Ja, men det du må si, det er jo ikke hva paven sier. Du må følge hva skriften sier. Takk Gud for det at vi slipper å be til Jomfru Maria for å få noe svar, eller gå til en eller annen helgen for forbønn. Nei, Jesus har åpnet en ny og levende vei like inn i helligdommen for oss, så vi kan gå rett til Gud gjennom Jesus Kristus. Han er den eneste mellommann som du og jeg trenger. Vi behøver ikke gå til paven i Rom, vi behøver ikke gå inn i en kirke for å oppleve Gud. Nei, vi kan oppleve Gud midt i stua vår, hvor som helst, når som helst. Hver den som påkaller Herrens navn skal bli frelst. Amen. Så da skal vi gå til callcenteret her, til Svein, og så skal vi se om vi har nå fått inn da de 56 enhetene. Kjempebra! Du har stått med oss i kveld, du som har it, slik at vi når dette her. 56 står det på min telefon. Jeg håper det ikke er riktig. Jeg håper det at det nærmer seg 1000 nå. Amen! Svein og Miriam, hva skjer der inne? Ja, da er vi tilbake her. Kjempebra at dere står på. Nå har vi da evangelist og misjonær og bønnekjempe Håkon Fagervik. Hei, Håkon. Ja. Hallo. Og som går opp i Levanger. Du har huset fullt nå av ukrainere. Fortell. Ja, det er fullt av ukrainere. Ja da. Vi fikk jo i forrige uke fikk vi inn 57 flyktninger fra Ukraina som kom fra arbeidet vårt der nede. Ja. En buss fra Levanger som kjørte ned og plukket de opp i Polen, og så har vi hatt de på senteret nå i to uker. Ja, fantastisk, Håkon. Hva skjer med arbeidet deres der nede nå da? Det er jo veldig tøft for de som er der nede. Vi har jo et bønnesenter i Ukraina, og det er også fullt av flyktninger da fra Kharkiv og fra Kiev, som er kommet lenger vest. Arbeidet vårt er jo litt lenger vest enn Kiev da. Ja. Så det har blitt en sånn et tilfluktssted da. Og så har vi sendt inn mye mat. Vi har fylt trailere i Polen med mat og sendt inn da. Så at, vi har prøvd å hjelpe folk på denne måten der. Ja, så bra. Så det er jo... Hvordan har disse folka det? De klarte å flykte før bomberegnet falt. Ja, de gjorde jo det. Men det er mange som opplever det veldig tøft. Altså det vi har på bønnesenteret nå i Levanger, ja, det er jo mest barn og mødre. Da. Det er, ja, 42 barn, og så er det da 15 voksne som er kommet i sammen med de barna. Da. Ja. Så de har jo mennene sine der inne i Ukraina, de fleste av de, og opplever en veldig tøff situasjon for sin egen del. Da. Ja. Ja.
Men de står jo på, og det gjør jo dere også, altså at vi ber om at denne krigen må slutte. Ja, vi gjør det, og det er veldig tøft. Lederne for arbeidet vårt her nede, de har sin egen sønn i Mariupol, en ung soldat på 19 år, som opplever en veldig tøff tid. Jeg snakket med dem i går, og da er en innlagt på et sånt provisorisk hospital nede i en bunker da, har opplevd mye fælt i krigen der inne, så vi vet ikke hvordan det går. Så det de sier til oss hele tiden, vi må be, og be og be. Det er det som vi gjør for de som i nød der nede. Ja. Ja, nei, det jo fryktelig når du tenker på da at det 4 millioner mennesker nå som har da flyktet. Det jo enormt. Vi har jo aldri sett en sånn flyktingekrise før. Så, nei. Og det vel også sånn at det har vært de friskeste som da har kommet ut. Altså unge mødre og barn og sånn. Men vi kan vel regne med at det kommer en ny gruppe nå av eldre og syke og folk som virkelig er traumatisert. Her ser vi fra... Er det fra... Fra Bønnesenteret. Ja. Det var Bønnesenteret i Levanger, den gruppa som kommet. Ja. Her synger de en sånn bønnesang for Ukraina da. Det veldig gripende å være med på. Ja. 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 Den eldste som kommet ut til oss 81 år gammel da. Ja. Ja. Ja, men så bra, Håkon. Ja. Da... Ja, så vi kjenner jo et veldig hjerte for ukrainere. Jeg har jo jobbet i Ukraina fra 1991. Altså, man har jo hundrevis av venner der nede som står en veldig nær. Ja. Så det veldig tøft. Du klarer liksom ikke tenke på noe andre i løpet av dagen enn Ukraina og det som skjer der nede. Nei. Så det blir mye bønn. Ja. Ja, takk for det at du og Bønnesenter står på og gjør ditt for å hjelpe Håkon. Det er så bra. Det skjer noe med den norske folkesjela også nå. Det er en utrolig positivitet og åpenhet fra lokalsamfunnet og ikke-kristne og bedrifter som stiller opp med mat. Og, ja, det er fantastisk å oppleve det. Ja. Så Gud, jeg tror Gud bruker det her til å åpne det norske hjertet på en spesiell måte. Ja. Ja, vi må jo tro at Gud vender dette ondskapen til noe positivt. At kanskje det bringer da også vekkelse til Norge. Og mange av de her som har kommet. Ja. Ja. Og de som har kommet nå har jo sterke vitnesbyrd, vet du. Mange av de har veldig sterke vitnesbyrd å bringe videre til den norske folk. Ja. Ja. Nei, men vi vet jo ikke hvor lenge disse blir hos dere, men takk for det dere står på og gjør, og så får vi bare tro at denne krigen tar slutt, og at de kan vende tilbake og være med å bygge opp landet, for det er jo store, store ødeleggelser her. Så, det ber vi mye om. Ja. Så takk til deg, Håkon, for det at du står på. Og stå på i Norge og rundt om forbi. Ja. Tusen takk. Og Gud velsigne Visjon Norge også fortsatt. Takk skal du ha. Gud velsigne dere der oppe på Bønnesenteret i Levanger. Takk skal du ha. Ja, da skal vi gå over til callsenteret. Svein, hva skjer der? Ja.